neste gang så kan vi gå til det ene gapahuket og snart på 500 meter. Om vi da bruker en time, så spiller jo ikke det noen rolle. Nei, så er det. Og så kan vi tenne bål, og så grille litt eller et eller annet. Ja, det går. Det, neste gang dere kommer oppover. Ja. Så skal jeg gå i kjelleren, for det kan hende de har Lene sine sko og ski fra når de var 12-13 år. Å, ja, ja, ja. Ikke sant? Så, ja, ja. Så kan Gabby arve dem. Ja. For dette her synes jeg jo er gøy. Den skal om på den anden side af sådan skien. Sådan der, ja. Det går bare godt, du. Hva? Halløjsa. Wow. Det er flot, skat. Du er jo flink. Må jeg lige se hovedet her? Hej.